Du våkner opp til lyden av noen spredte fuglekvitter. Mørket er i ferd med å slippe dagslyset til, og fuglene utenfor ditt vindu våkner til liv, sakte, men sikkert. Noen forsiktige lysglimt kommer inn bak gardinene og lager en stripe i taket på soverommet. Det er tidlig morgen, og du lurer på hva denne dagen kan bringe deg. Du reiser deg opp og finner tøflene stående på gulvet. De tar du på og går ut i stuen i huset hvor du bor. Til tross for at dagslyset er på vei inn, er det fortsatt mørkt nok til at du trenger å sette på noen lys, slik at du får lest avisen mens du nyter en god frokost med en kopp kaffe eller te til. Mens du sitter ved kjøkkenbordet, slapper du godt av, og du hører en klukkende bekk på utsiden av vinduet. Det er snøen som gir slipp for det milde været som nå bringer deg våren. Snø blir til vann, og den beroligende klukkende lyden forteller om gode vårdager som er på vei inn, og som allerede har ført med seg hestehoven. Du kan se flere av dem i skråningen der hvor du har fuglebrettet ditt. Du elsker fargen som de har, og kjenner gleden over at jorden våkner til liv, og at ting igjen spirer og gror. Ny næring og ny kunst av moder jord som er på vei tilbake for å gi deg en ny vår. I det du skal ta deg en tur ut, finner du frem en tynn lue. Det er fortsatt merker etter vinteren, til tross for at klærne nå er mye tynnere enn for en liten stund tilbake. Vel ute hører du fuglene ha våknet til enda mer liv. De er yre og synger fornøyd på denne klare, fine vårdagen. Det er igjen den tiden der hvor de selv lett klarer å finne mat. Og etter lyden å dømme, elsker de livet som de lever. Du tar turen bort til bekken. Den er ikke så stor, men snøen som smelter gjør at den renner stritt. Likevel er lyden myk og lokkende. Akkurat som en fengslende meditasjon. Og det er som at bekken synger «Våren er her», mens den renner videre og synger for de som måtte komme forbi dens vei. Solen kommer til syne bak noen trær, og det føles godt når den treffer ansiktet ditt. Den er mild, og du vet at det vil gå mange uker til før den varmer nok til at det blir en ny årstid. Vårsolen er nydelig. Den leker lett over ansiktet ditt og forteller deg at den vil alltid være med deg på det nivået som du alltid befinner deg. Nå er det vår, og da leker solen med milde stråler som gir velbehag og gir et ønske om å få se de spirende trærne. Luktene som er rundt deg minner om en vinter som gir tapt, samtidig som den gir deg duften
av alt som er nytt og som nå spirer. Det er en god blanding, og det lukter slik som bare en vår kan lukte. Du ser ned på hestehovene som finnes nær deg. De står så stolte og viser sitt smilende gule ansikt. De er vakre og viljesterke og dukker opp der de kan. Aldri en vår uten hestehov. Du smiler og kjenner på gleden over alt som våkner til liv. Akkurat som du endrer interesser etter årstiden, føler du nå også at noe nytt våkner til liv i denne tiden. Og du gleder deg til å fylle dagene dine med ting og hobbyer som hører våren til. Lag deg en god vårdag. Namaste.